semester på. Klart det kan! Skuff, maks og svimle og rulle med. Løfte og venke på samme sted. Bob og hans gjeng, de har det så skøy. De hjelper hverandre så jobbet blir gøy. Byggmester Bob, kan det fikses? Byggmester Bob, klart det kan! Pusen og ful, tralte og strå. De leker her sammen som en denne gjeng må. Byggmester Bob, kan det fikses? Byggmester Bob, klart det kan! Lokomotivene på øya Sodor elsker sommeren. Kontrollsjefen arrangerer mange konserter. Man kan høre musikk over hele øya. Og lokomotivene liker å høre på. En morgen var lokomotivene veldig spente. Alicia Botti, den berømte sangerinnen, skulle komme til øya Sodor. Hun er en sopran, sa Gordon stivt. Hva er en sopran? Spurte Thomas. Det betyr at hun kan synge de lyse tonene veldig høyt. Kontrollsjefen vil nok at jeg skal hente henne, skrøt James. Det er jeg som skinner mest. Sludder, jeg er det viktigste lokomotivet, sa Gordon. Thomas ville også være viktig. Kanskje velger han meg, sa han spent. En ting er i hvert fall sikkert, sa Gordon. Han velger ikke sølete Percy. Ikke kall meg sølete Percy, sa han sint og dro sin vei. Men neste dag valgte ikke kontrollsjefen Gordon. Og han valgte ikke James. Han valgte Thomas. Sørg for at Annie og Clarabel er skinnende rene, sa han. Ja, sjef, sa Thomas stolt. Han følte seg veldig viktig. Flytt deg, sølete Percy, sa Thomas. Jeg er det viktigste lokomotivet i dag. Men jeg trenger en vask, sa Percy. Passasjerene kommer til å le av meg. Men jeg må være skinnende ren, svarte Thomas. Så du må nok bare vente. Jeg kan ikke vente, sa Percy. Jeg må holde ruta. Og så tøffet han av sted. Snart var Thomas skinnende ren. Han følte seg viktigere enn noen gang. Men da mennene koplet til Annie og Clarabel, hørte de en rar lyd. «Hva er det?» spurte Thomas engstelig. Lokføreren hans oljet Annie og Clarabels understell. «Nå er nok den pipende lyden vekk», sa han. På veien til havna hørte Thomas den pipende lyden igjen. Han ble urolig. Det hørtes ikke ut som en god pipelyd. Thomas kom pipende inn på stasjonen der Alicia Botti ventet. Kontrollsjefen holdt døra til Clarabel åpen da Alicia Botti skrek. Hun skrek, og hun skrek, og hun skrek. Hun skrek så lenge og så høyt at vinduene sprakk over hele byen. Definitivt en sopran, sa Gordon. Alicia Botti var sint. «Jeg kan umulig reise med tog hvor det er mus!» Kontrollsjefen ble veldig flau, og Thomas følte seg ikke det minste viktig lenger. Akkurat da kom Percy tilbake fra arbeid. «Se på det lille grønne lokomotivet», sa Alicia Botti. «Det er så søtt og skittent. Akkurat sånn skal et lokomotiv se ut.» «Sprøtt», sa Gordon surt. «Ja, hun sa søtt», smilte Percy. Han var glad for at noen hadde lagt merke til det. Alicia Botti gikk inn på toget, og Percy dampet av sted. Han var veldig stolt. Senere møttes Thomas og Percy. «Jeg er lei for at jeg kalte deg sølete Percy», sa Thomas. «Din tur først.» «Takk, Thomas. Det er godt å være venner igjen», sa Percy. «Men hvor ble det av musa di?» «Du får se», lo Thomas. Om kvelden holdt Alicia Botti konsert. Hun kunne høres over nesten hele øya.
Kontrollsjefen hadde gitt den lille musa sitt eget hjem i hjørnet av skjulet. Og Thomas kalte henne